J.P. Paulsen og Kenneth Gutterup. Velkommen til Nitimen, begge to. Tusen hjertelig takk. Dere har altså klart det fantastiske at i fjor høst så havna låta deres Deeper på en liste over de 20 mest spilte låtene på britiske utesteder. Ja. Så dere har altså slått dere opp i England og i Østfold, og nå gjelder det da, Kenneth, bare å overbevise resten av landet. Er det sånn? Nå står det om Norge. Ja. Så. Da må jeg spørre deg, Paulsen, hvem er Kellner? Ja, det er oss det. Kenneth som sitter ved min side her, en knakende kjekk fyr. Takk skal du ha, Jeppe. Du og er jeg alt som for snill. prøver så godt jeg kan. Og jeg blush i fjeset. Dere er ikke noe ofte når folk kommer på besøk til Ida og meg, så er det ganske unge, men altså, dere er jo godt voksne mennesker begge to. Hva mener du? Jo, det må jeg få lov til å si. Ken, du er jo lege, og så er det GP her, du er lærer. Hva får dere til å fremdeles ha den der driven for popstjernedrømmen i voksen alder, da? Du siterer Morrissey da, at alder er som skostørrelsen, den har ingenting å si for hvordan du lever livet ditt. Så det er Morrissey sa det. Jeg trodde du skulle si meat is murder, ja, men... Nei, jeg tror ikke si det. Du skvatt litt til. Noe som det skal være påskelam og greier. Så britiske utesteder, har de tatt med alle puber og alt som er da? Det er de har tatt med hele... Ja, det er sant. Det er faktisk sant. Men det er jo en Bimbo Jones, kaller den remixer-gruppa seg, som gjorde en remix av den da. Så det føles ikke som vi har gjort det helt alene. Det er en solid remix som tok seg opp på britiske danseklubber. For det er ikke sånn musikk vi lager, egentlig. Nei. Men dere lager musikk som vi liker godt, fordi at snart skal vi høre den nye singeren som heter Nothing Is Real. Og den har tatt lang tid å lage, Jeppe. Hvorfor bruker dere såpass lang tid? 1,5 år? Ja, den tok ikke så lang tid å lage. Jeg tror den ble skrevet på en halvtimes tid. Nei, det var det med å finne vårt eget sound da, som vi var på jakt etter. Og det førte oss blant annet over dammen til London, hvor vi fikk spille med London Session Orchestra, som var en fantastisk opplevelse. Living Room Studios i Norge med Georg Tanderød. Mange forskjellige spennende folk som var involvert i prosessen, som gjorde at det tok tid. Og du er læreren i bandet, så du skriver tekster? I bandet. Jeg skriver mye av tekstene, ja. Sitter med rødblyanten, litt sånn... Ja. Ja. Og du er legen, Kenneth, så du har jo koll på blodtrykket til... Jeg må sørge for, i og med at vi er litt eldre enn gjennomsnittsdebutantene, så må jeg sørge for at jeg holder liv i han da, spesielt. Han lever jo mye usunnere enn meg. Det er jeg som står for rock'n'roll-lyst til oss. Dere ser greie nok ut begge to, men altså dette her med dere begynte jo tidlig å spille, dere er jo ikke ingen ferskinger her, og dere har vel holdt på lenge, men så har dere lagt det litt til side da, og så tatt det fram igjen, eller? Hvordan har prosessen vært fram til i dag? Ja, den har dreid seg selvfølgelig om det jeg har drevet med, medisin og medisinstudie, og jeg spilte faktisk i et band som het WAP en gang, hvor Trine Rein sang. Da var det fullt gå, men så roa det seg ned, og så ble det medisinstudie og kone og barn og masse forskjellige som skjedde underveis. Så du lot utdannelse og familie komme i veien for en god podcast? Ja, jeg gjorde det. Jeg vet det er regel nummer 1, det skal man aldri gjøre. Dette var ikke smart. Nei, det var ikke lurt, men så tenkte jeg nå, så jeg meg i speilet, så tenkte jeg, er det for sent? Og så prøvde jeg å overtale meg selv til at det var det, men det er ikke det. Så var det en legetime da, som jeg hadde hos deg, den urinveisinfeksjonen og sånne ting, og så begynte vi å finne ut at vi drev med musikk begge to. Ja, taushetsplikt. Ja, tro deg med den. Men jeg vet at dere kjenner a-ha godt, og særlig Morten Harket, og han har vært med å gitt dere råd underveis og sagt at kjør på med popstjernedrømmen. Ja, han har ikke akkurat sagt det, men han har stått på sin måte og kommet med konstruktiv kritikk og ganske artig og ikke minst surrealistisk at han står og lærer meg litt om sang og forteller litt om hvordan linjene kanskje bør treffe utenfor når jeg står med mikken foran meg. Det har vært veldig stort. Ja, han kan sine saker, Morten Harket. Og det skal altså nå, du fikk ikke med deg kanskje pressekonferansen fra Berlin i går, som da melder om en ny plate og turné. Men nå er altså Kellner, om det ikke blir Rock in Rio, så blir det sikkert
et litt mindre format. Kommer vi til å høre, skal dere virkelig nå ut og gjøre Norge nå, da? Ja, jeg håper det. Vi har lyst til det. Vi har veldig lyst til det. Kalle turneen for Leger uten genser, eller genser, eller Jeg kan godt gjøre det, hvis det er det som må til. Ja, så gjør vi det. Men allerede i kveld så er dere jo på Norge Rundt, så dere er jo Norge Rundt allerede i kveld, ikke Det sant? er vi. Ja. Det er vi. Få med dere det, da ser du Ja, I kvelden. dag er det 17. mai egentlig for oss, ikke påske. Vi skal høre på Nothing Is Real, og med tanke på navnet så forventer dere tips, men vi kan i hvert fall gi dere en appelsin hver på veien ut. Tusen hjertelig takk. Og så skal vi kose oss med kelneren nå. God Gleder oss. påske, gutter. Takk, god påske. You are like a star in my night. Is there any hope? I am wide awake watching you from my telescope. Can you see me? You're light years away. Still my face is lit and I think it's by your ray. Do you miss me? Are you with me tonight? Do you want me? Can you hear what I write? When nothing is real, when nothing is left but the heart that you steal. Are you still with me? I've got a loft in my home. It's a special place. This is where I spend every night looking for your rays. I can't see you, it's cloudy tonight. I will wait till dawning arrives, then I'll build a kite and try to reach you. Are you with me tonight? Do you want me? Are you feeling alright? When nothing is real, when nothing is left but the heart that you steal. Are you still with me? Maybe I'll try to wait till morning. Maybe I will wait in vain. Love should always come with